Hei, kommer dere å hjelpe meg? Ja. Det var bra. En umiskjennelig lukt henger alt i lufta. Det lukter rett og slett honning. Tenk at nå skal dere få prøve å ta voksen av rammene. Det gjør seg opp at apparatet der. Når det er gjort, da settes det opp i den slinga her. Og nå skal vi få se hvordan honningen blir. Da går det en trommel som går rundt og rundt her, og slinger honningen ut i siden. Masse honning. Pappa, jeg har lyst til å ta litt sånn. Nå er det honningen som kommer ut i bøtta og skal fylle opp. Jeg synes den var veldig, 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 veldig god. Ganske godt. Likte du det? Ja. Hva vil dere si, dere andre? Takk, Sust. Det var godt. Hva det smakte da? Honning. Oi. Ser nesten ut som sirup. Til slutt må rester av bivoks siles fra lynghonningen. Og deretter hamner han på glas på samme måte som sommerhonningen alt har gjort. Takk for i år, Lillevann! Takk for i dag! Ha det! Ja, okay. Ha det! Ja, er vi klare for avreise til komiteen? Jeg er litt redd for å knuse noe, jeg, altså. Jeg kjører pent. Ja, det går fint. Dette her er en del av jobben deres også, og det er det. Pyntet til jul. Ja. Å, oh, guri, det gikk bra, heldigvis. Sånn, da er det pynta også i rommet til transport- og kommunikasjonskomiteen. Den gjengen vi skal møte nå, den tror jeg nok du kommer til å trekke på smilebånda, for det er fart i den gjengen her, altså. Hei, gutter, nå må vi begynne å gå! Ja. I god Beatles-stil forlater gjengen oppmøtested utenfor Mjøndalshallen. De skal på skauen. Puste godt. To ganger i uka i 12 år har de gått tur sammen. Guttegjengen i Osbakken Øl og Spaserklubb elsker kameratskapet og høy puls. Da blir det en liten stigning her, gutter. Kan vi dra på litt? Er du sliten? Nei da, ikke noe særlig enda. Hvor langt har du gått nå? Vi har cirka en kilometer, tenker jeg. Så, men vi tåler mye mer enn det. I sine grønne jakker har det blitt et kjent syn for turgåere. De har nemlig en spesiell rutine når de møter andre. Så fint har du ikke alt sitt bryllup. På rekke og rad med sportslig leder i front. Nå er gutta snart halvveis på turen. Du som er sportslig leder, hva gjør du for å motivere hele gjengen? Det blir mye kjeft å få, vet du. For det er så mye meninger her. Så alle er ikke enige med deg hele tiden? Nei, aldri. Det er et sånt mildt diktatur vi har som står i vedtektene. Sånn er det bare. Ja, så da gjør dere som han sier. Ja, det hender vi går og sier, men det gjør ikke noe. Fram med brystkassa, og så kjører vi én. Kom igjen! Kondis er ikke nok. Etter halvgått løp skal muskler få kjørt seg. 10! Kjenner du noe? Nei. Per Ivar, vis oss litt bare den også. Ja, høy kneløft. Ja, høy kneløft. Der ja. Og så oppi med kne. Der ja. Da kjører vi andre også. Kom igjen. 1, 2, 3! Vi mannfolk, vi har lite sosiale eller sånne møteplasser. Og det å finne ut her sånn at her kan du gå og prate med kameraten din om alt. Hva betyr disse gutta for deg? Alt. Det betyr alt. Det er helt feil å ikke være her. Og da blir vi snakket om også, vet du. Det er jo et sånt mannfolkfellesskap, det er det. Og, men det er utrolig mange forskjellige samtaleemner som vi har hatt. Veldig, veldig ålreit. Ja, nå er ølmagen skal kjøres litt. I kveld er de på tur nummer 977. Og det er god fart i beina på gutta. For når siste etappe er tilbakelagt,
venter noe godt. Dette er jo tross alt en øl- og spaserklubb. Og innimellom unner gutta seg en kald en etter en god treningsøkt. Altså etter 365 ganger så får du krus. Navn og dato inngravert for 14 av gutta. Og jeg vet at det sitter to på enden der som bare lengter etter å få det kruset. De aspirantene våre. Vi blir plasset her, vet du. Hvorfor det? Det er fordi vi er litt utenfor. Vi har ikke så mange turer som de gutta der. Jeg tror ikke vi får krusen. Nei, jeg skal ha noe til, tenker jeg. Sekretæren har full oversikt over hvor mange turer hver enkelt har gått. Adelskalenderen er jo viktig for oss. Det er noe å strekke seg etter, ikke sant? Og kanskje jeg sitter hjemme i stolen hvis ikke jeg visste det at jeg fikk et kryss i kveld da. Han som har gått flest turer har det største kruset. Vi gikk ut veldig høyt, men så fant vi ut etter hvert at budsjettet holdt ikke til sånne, så da, de neste som fikk, de fikk da mindre. For da ser du forskjellen. Men det er Jensen Svein med 909 turer som har sånn, det fortjener han. Neste mål er 1000 turer. Gutter, takk for en kjempefin tur i dag, og skål alle sammen! Skål! Og så tar vi den vi pleier, gutter. Vi skåler for våre venner og de som vi kjenner. Og de som vi ikke kjenner, dem skåler vi med. Hei, skål! Benke, hvor er det vi har vært den? Jeg forstår ingenting når jeg står her ute. Nå har vi vært i bygningen som hører Stortinget til. Ja. Den ordentlig gamle bygningen til Stortinget. Det har jeg fått med meg. Ja, der har du vært i flere etasjer. Og her har vi vært, for der har vi komitéhuset. Vet du hvilke av etasjene vi har vært i her, eller? Vi har vært i høyden der oppe. Ikke der du har rekkverket. Nei, men over der igjen. Ja, der har vi vært. Og så har vi vært her også? Der har vi vært i flere etasjer. Ja. Og vi har vært veldig langt nede. Helt nede under Halvorsen bakeri. Og så har vi vært under her. Her har vi gått frem og tilbake. Både... I disse gangene. Ja, vi har mye tunneler. Tusen takk for at du har vist oss rundt i dag, Benke. Vær så god. Og det, med det sier vi god helg. Knut Marius Djupvik, Jenny Langlo, Natalie Sandtorv og Bernt Hulsker er de syngende gjestene i Bit for bit straks. Tryll. Bare gå ut på scenen og gjør noen triks. Og jeg er den lille Ukini! Livet er en kamp, og det er bare de sterkeste som overlever. Hva er du for et menneske? En dame skal ikke vinne! Polite! Kristiania Magiske Tivoli Teater. Se det nå i NRK TV og NRK Super. I løpet av 8 gymtimer skal 10 kjente personer konkurrere i alt fra kanonball til fanghall. Jeg skulle bare informere om at det var første gang i mitt liv jeg ble starstruck. Men det er også lov å koble på hodet. Ikke skade noen. Faker det. Jeg bare later sånn. Hvem går til finalen, får sekseren og blir best i gym? Ja! Takk, Jon Arne! Gym. Se det nå i NRK TV. Jeg har sovet med vanndunken mellom benet og under dyna for å holde det flytende. Politikeren Frank bor på ei 60 år gammel hytte uten vatten og strøm. Der ingen skulle tro at noen kunne bo, søndag på NRK 1 og i NRK TV. Statsminister Jonas Gahr Støre og artistene Alexandra Rotan, Ylva og Sandra Lyng er blant gjestene i sesongavslutninga av Lindmo 21.35 i kveld. I Nytt på Nytt er det NRK-journalist Sigrid Solund og artist Paul Moddi Knudsen som fyller gjestestolene klokka 21.05, altså om en time. Men nå blir det musikk og sangglede i Bit for bit. Ha plass! Ha plass!
Velkommen til Bit for bit. Vi er på plass med fire nydelige artister som er klare for å imponere deg stort med sitt musikalske talent. Hver eneste gang hun åpner munnen, så kommer det ut i ren magi. Jenny Langlo. Hun synger så fett at the fat lady herself blir misunnelig. Natalie Sandtorp. Han har en unik evne til å gjøre absolutt alt morsomt. Og jaggu så synger han bra også. Bernt Hulsker. Han har en stemme som er så stor at Mount Everest ser liten ut i forhold. Knut Marius Djupvik. Og de er her i dag også, det nydelige bandet vårt under ledelse av Eirik Kielsaga. Jeg har savnet dem, jeg har drømt om dem i en hel uke, pianistene våre Lars Andreas Aspesæter og Trond Nageldal. Tusen takk. Herfra kan du bare gå oppover. Yep, ja. Jeg tenker at vi rett og slett bare fyrer løs, ja. Vi får opp tall på tavla. Er det gutta som skal få lov til å åpne balla her, tror du? Ja, skal jeg bare ta tak? Nei, ta ansvar. Ta ansvar. Ja, en mann skal vi prøve oss på fire. Nummer fire. The. Det bør være mulig. The. Men... Ta velge fra katalogen nå, da. Nei, men kanskje vi skal ta og starte litt hardt, da? Jaha. Da tror vi skal til AC/DC. Ah. Ja, ja, ja. Så tror vi kjører Highway to Hell. Jaha. Du tar den i original, ikke noe sånn cirka... Nei, det er ikke noe vits å gjøre noe annet enn det. Nei, nei, nei. Det, men, det her er jo veldig pianolåt, men... Ja, det er jo typisk... Kanskje vi skal ta og dra på veien med akustisk versjonen etterpå? Der, ja. Der er vi. Ok. Kanskje kjører med bandet med en gang her? Ja. Fire poeng! Hva stannet han satt? Mari. Ja. Hei, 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 hei. Ja, de ble borte igjen. Jeg vet ikke hva som skjedde. Altså, for en start! Vi er i gang for en kveld det skal bli. Knut Marius, Bernt Hulsker. Ja. Det er jo også et bit for bit-lag. Ja. Men dere kjenner hverandre ganske godt. Ja, altså, jeg møtte jo Bernt første gangen, da var han geografilæreren min i første klasse på Tommefjord skole. Så det var delte timer, det var geografi i første halvtime, og så var det fotball neste halvtime. Så det er jo litt komisk, da fikk jeg jo bøyde for hverandre, og så flyttet jeg til Kristiansand når jeg var 19, og skulle studere musikk. Og samme uka som jeg begynte på Universitetet i Agder, så hadde Bernt signert med IK Start, og da ble vi jo venner i voksen alder. Ja. Så det er verdt å reise. Det er verdt å reise. Vi liker å huske tilbake på den perioden jeg var lærer inne ved Tommefjord skole. Jeg hadde jo også en musikktime. Ja. Så jeg liker å si til folk, når han vant The Voice og litt forskjellig, at jeg har lært den alt jeg kan. Så, sånn er det. Sånn er det. Ja. Men du holder på med din første plate, Knut Marius. Det gjør jeg. Hvordan blir det? Ja, det er også.
Takk. Nei, nå har jeg jo landet på at jeg skal skrive på norsk. Og når en skal først begynne å skrive på norsk og bli kanskje enda litt mer personlig i uttrykket sitt, så er det mest naturlig å skrive på egen dialekt. Så i 18. februar kommer det et helt album av låter på egen dialekt og påfølgende turné i hele Norges land. Og det gleder jeg meg veldig, veldig til. Det har blitt hjertebarn, virkelig. Strålende. Ja. Tusen takk. Jeg tenker at vi, festen er jo i gang her, så det er bare å fortsette på tavla her, altså. Ja. En, to, vi tar tre. Nummer tre. Bra. In. All right. In. Men jeg har en låt der som... Er det inn der, da? Er det så nøye? Jeg har lyst til å gjøre det. Nå har jeg endelig anledning til å ta Take It Easy. Take It Easy? Ja. Med okay. Eagles. Den. Ja. Ja. Ok, originalt og nært. Vi tar den i G. Vi tar den i G. Ja, det må bli sånn. Jeg har såpass. Okay. Ok. While I'm running on the road, losing my load, I got seven women on my mind. Four to try to own me, two to try to stone me, one to shit's a friend of mine. Take it easy, take it easy. Don't let the sun do your own wheels drive you crazy. Light it up for what you can. Don't even try to understand. Just take the place to find your stand and take it easy. Knut, kom an. Skal du andre til? Jeg kan ikke kjøre inn. I'm standing on a corner in Winslow, Arizona. Such a fire sight to see. It's a girl all over in flag before. Going down to take a look at me. Come on, baby. Don't say maybe. I'm gonna know if your sweet love is gonna save me. Take it easy. Ja! Ja! Du, det var jo noe inn der. Det var jo noe inn der. Ja. Hadde du trodd at et seriegull med Vålerenga, for det var det du var med på, ikke sant? Ja, det stemmer det. At det skulle ta deg hele veien? Nei, bit for bit. Det hadde jeg rett og slett ikke trodd. Du vet ikke hvor lenge dere holder på her nå. Det er vel 22 år eller sånn da. Men det stemmer. Og jeg har følt med hver eneste sesong. Til og med det, Atle. Og... Og det har vært... Altså, jeg har vært med på en god del program nå, men det å få være med på bit for bit, da liksom... Større blir det ikke. Og så er det jo spørsmålet om vi har noe her å gjøre. Nydelig. Nei, det er så stas. Det er hyggelig å gjøre. Det er bare å fortsette her, altså. Ja. Er det meg? Ja. Det begynner å bli dårlig på sats. Det går fint. En. Nummer en. Nei. Det var da. Men skal vi velge da? Hvem? Jeg kan velge. Ja. Jeg føler meg heldig. Jeg tar nummer to. Nummer to. Ja. Meet me in the... Me. Jeg tenker på... Den her Dua Lipa-låta. If you don't wanna see me. Hva heter den for? Den heter... Don't Stop Now. Start Now. Don't Start Now. Det er helt motsatt av det. Stopp eller start. Start Now. Ja. Jeg tenker sikkert sånn den er originalt. Ja, jeg tror det. Ok. En, to, tre, da. If you don't wanna see me dancing with somebody, did a fool 180, crazy, thinking about the way I was, did the heartbreak change me, maybe, but look at where I ended up. Somebody
Yeah! Yeah! Power Santor! Nice. Oi, sant! Ja. Veldig, veldig bra. Natalie, artist, låtskriver. Ute med, eller kommer med ny musikk nå, rett rundt. Fortell. Ja, det kommer en ny singel, og så kommer det en ny singel. Kanskje, ja, november-desember. Det er litt sånn der åpent. Spennende. Og du har jo skrevet masse musikk. Har skrevet et bestillingsverk for Moldias. I 2017. 2017, ja. Yes. Bestillingsverk. Ja, det er jo rett og slett bare å skrive ny musikk og så fremføre den på Moldias. Mm. Som er ganske stort. Det føles ganske stort ut, men prøv ikke å ha så høy skuldre. Men, ja, for lave skuldre med låtskriving, det har jo funket for deg før, har jeg hørt rykter om. Åja. Ja, du dro til LA og noe greier. Ja, eller jeg faket meg til LA, fordi jeg har egentlig ikke vært låtskriver. Jeg har egentlig bare vært musiker. Og så kom det en mulighet til å dra til LA og være låtskriver. Så sa jeg at jeg hadde vært det i mange år. Så satt jeg plutselig i Capitol Records og skrev for... Det er kult. Ja. I samme studio som Sinatra og spilte. Det er veldig kult. Ja, det er ikke det jeg her. Håper ikke LA sette oss her på. Jeg tror ikke noen vet at jeg har løg om det her før Cardi, nå da. Cardi B satt i etasjen under, og det var helt fest. Cardi B satt i etasjen under, altså. Ja. Ja, ja, ja. Det er fint da nå. Dere har jo en luke igjen. Det var veldig gøy. Luke nummer fem. Nummer fem. Jeg har jo sett deg ikke. Ja. Den kan jeg jo faktisk ganske godt. Det blir jo sunnmørsk sommerskelag. Sunnmørsk. Ja. Skriver. Ja, det må jo være den. Det må det. Det er jo starten for den. Skal jeg... Og sånn er det... Meet me in the hallway. Hey! For a cup of coffee by the stairs. We're both in a hurry. Let's steal a minute when there's no one there. Both our hoodies red. You're in my head. Yet there's no pressure. At least that's what we always say. I was keeping it together. I guess I didn't understand that I fell for you. I lost my cool. It hit me like a sucker punch. Ja, ja. Det er kveldens første poeng! Ja! Herlig! Nei. Jenny, takk for sist. Ja. Godt å ha deg tilbake. Ja, det er veldig gøy å være tilbake. Du er jo ikke bare en eminent musiker, du har gjort musikaler, du har gjort alt mulig rart, men nå er du også straks ferdigutdannet psykolog. Hvordan er det? Ja, det er veldig gøy, veldig utfordrende, veldig på en måte likt som å drive med musikk, og på en måte totalt annerledes. Jeg trives veldig godt i alle fall, så det er gøy å få gjøre flere ting. Det er helt strålende. Dette var jo Sigrid, Sucker Punch. Håper å si, apropos Sucker Punch, hør på dette. I'm a sucker for you, yeah. Sucker for you. Og jeg lurer rett og slett på hvilken guttegjeng som synger om å være sucker i denne låta. Nei, vi kan prøve. Ja. One Direction. Åh, det er nære. Det er nære. Tre brødre. The Jonas Brothers! Jonas Brothers, da blir det poeng her da! Vi skal videre til oppgaven som heter Duellen. Det skal få et tema. Det er om å gjøre å komme på flest låter. Helt til det er tomt. Det er ene dag. Ja, så...
Takk for meg. Dagens tema er stedet. All right, all right. Og laget som begynner, det er Natalie og Jenny. Okay. Vær så god. Det er fint. Dream of Californication. Det er godkjent. Neste dag. Welcome to the Hotel California. Hey, det er godkjent. Neste dag. Autumn in New York. Det er godkjent. Neste dag. Og her. Her kommer Molde. Oh, Molde, her kommer vi. April in Paris. Det er godkjent. Neste dag. Maybe it's because I'm a Londoner. Ja, du må få det da, neste dag. Det er fint. Syng. Harry and Anna Tokyo. Ja, det er godkjent. Neste dag. Me. The fairy tales of New York. Det er godkjent. Neste dag. What? Hæ? Norge rett til vatt. Den her er Waterloo. Det er godkjent. Neste dag. Vi velger det. Strawberry fields forever. Ja. Godkjent. Neste dag. Det er Norge i rødt, hvitt og blått. Godkjent. Neste dag. Nei. Penny Lane. Godkjent. Neste dag. Fem, fire. Kjære Oslo, ja, det er godkjent. Neste dag. Tomrefjord, du er bygda i mitt hjerte. Det er godkjent. Neste dag. Gjerstad bygde traust og trygg. Det er godkjent. Neste dag. Fem, denne her skal vi ikke ta opp. Kom. To. Paris. Ohio. Den er med. Crosby, Stills og Nash. Crosby, Stills og Nash. Ohio. Jeg beklager. Nei! Det blir et poeng her. Yes. Vi skal få opp nye tall på tavla. Hvem har lyst til å begynne? Vi kan godt starte her, skal vi ikke? Ja. Du har hørt. Ja. Skal vi si det sånn, da? Ja, skal vi si det sånn? Ja, jeg synes vi sier det. Litt fra idé. Ja, det er fint, det. Ok, vi tar luke to, da. Nummer to. Det. Nei, vi tar... Vi er i Oslo by. Greit. Men da må vi ha slakt. Vi tar Raga. Og da starter det med tromme. Bare få det på fortere enn svintek. Aspen, da får du hvile. Jeg hvile? Hvil. Oi. Gjør bommene klare, jeg sier. Skru krana på fullt. Vi skal bommes tilbake. Tilbake til steinalderen. Gjør deg klar. For flammene, sammen med de andre lammene, vi skal smelte sammen. Utens dans, aha, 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 utens skam, aha, aha, aha. Bernt Hulske. Bernt Hulske. Yes. Wow. Det sitter. Ja. Rett i lomma. Rett i lomma. Ja, ja. Du skal jo i gang med sånn datingprogram, skal du ikke det? Ja, det skal jeg. Det kommer i kvartiet, det er i februar. Det er allerede spilt inn. Så jeg kan ikke si så mye mer enn at jeg har det et middel som dagen. Jeg tenkte kanskje at det hjalp på at du nå liksom viser at du... Det kan jo være, det kan jo være. Ta det med deg. Bruk det. Det skal jeg. Takk. Dere skal få lov til å velge. Det var jo din tur nå. Ok, da kjører vi. Nummer én. Nummer én! Nei! Det er hva jeg sa. Ja, nei. Det betyr at det er jentene sin tur. Skal vi gå på helt andre enden, kanskje? Ja. Vi sa ikke noe. Det virker trygg av dere. Ja, vi tar femmer. Nummer fem. Har. Og det har. Det var veldig... Har. Greie ord. Ja, det er ganske greit å finne. Ja. Jeg har aldri sett elg.
Ja. Jeg så faktisk elg for første gang i fjor sommer. Så fram til da kunne jeg faktisk si at jeg aldri hadde sett elg før. Kanskje det. Men, ja, det tror jeg. Jeg tror jeg skal få til det. Den er veldig fin. Ja. Veldig fint hvis du, Natalie, vil være med. Joina? Ja. Ok. Den er så nydelig. Jeg burde kanskje reist hele jorda rundt med kun en sekk på ryggen. Krysset ørkener og hav og besteget andre fjell enn gallepiggen. Men for meg er Norge passe, stort og flott og fullt av masse jeg håper å få se. Fra høye fjell til små kommuner, dype skoger og blå laguner, vide vidder og bratte juv, stavkirker og gravplasser og tun. Og jeg har aldri sett elg. Jeg skulle kanskje bodd i Japan litt grann og blitt kjent med de som bor der. Lev blant løver på savannen eller reis langt inn i regnskogen. Der det finnes rare trær og planter, men også haige pard og panter, da blir jeg heller her. Der det finnes sau og hest og måke, sol og regn og snø og tåke. Og jeg vil se Prekestolen, Lofoten, Hardanger og Skarshall. Og jeg har aldri sett elg. Ah. Oi, oi. Wow. Når kommer plata? Den kommer neste august, tenker jeg. Neste august, ja. Ja. Dere er inne på det der. Inn tid, ja. Ja, vi, ja. Det er egentlig bare å ta med seg opptaket herfra, sier. Ja. Tusen takk. Strålende. Dessverre ikke riktig. Så... Vil du velge, eller noe? Skal vi ikke ta... Altså, vi sang jo låta nummer 4. Kan vi ikke bare ta nummer 4? Ja, lurt. Er det fint? Nummer 4. Ja, ok. Synd. Ai. Gutta. Hva er dette? Men... Ja, men må, vi tekne nummer 3. Det er det dere gjør, ja, nummer 3. Jeg har. Ja. Og det kjæreste jeg har. Jeg hadde egentlig en liten hønsj. Da tror jeg at vi skal faktisk til en fantastisk artist. Som gikk bort fra oss i fjor. Ja. Tønsbergs store sønn. Og en av oss sine fantastiske låter. Jeg tror vi skal til Teigen, jeg. Vi prøver i hvert fall. Det vakreste som finnes. Der er det jo veldig 7 forskjellige tonarter. Ja, det er mange. Ja. Men hvis vi kan prøve sånn cirka originalt. Ja. Tror du det er? Ja. Ja, jeg tror, ja. Jeg har ofte gått og tenkt på hva det var jeg gjorde galt. Alt jeg ikke fikk fortalt. Det var så mye jeg ville gi deg. Det var så mye jeg skulle gjort. Men tida gikk så alt for fort. Du er det beste som har hendt meg, og det kjæreste jeg har. Og alt som vi har,
kjærligheten kommer, og kjærligheten går. Men det vi hadde sammen skal bestå. Om det skulle blåse kaldt, om du aldri fikk fortalt at ingen er så god som du, du er det vakreste som finnes. Om det skulle blåse kaldt, om jeg leter overalt, og ingen er så god som du, du er det vakreste som finnes i meg. Du kjører stikke. Vi skal kjempe sammen med de drømmene vi har, og vi skal finne mange nye ville svar. Og bålet som vi tente, det skal aldri brenne ned, og jeg vet at vi skal holde liv i dag. Om det skulle blåse kaldt, bra! Vakkert! All right! Yeah. Og det er poeng! Yes! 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 Det er utligning! Utligning! Vakkert! Så for en låt. Det vakreste som finnes, Jahn Teigen. Vi skal holde oss til vakkert. Vakkert har jo et synonym som er fin. Mm. Bra. Det kan virke litt rart at jeg nå skal få opp tre bilder av Marion Ravn, Maria Mena og Maria Herkåsmittet. Hva har det med saken å gjøre? For jeg lurer på hvem av disse tre som har sunget duett sammen med frontmannen Petter Katastrofe i halva priset på... Der, Maria Mena. Ja, det vet jeg. Men sangen heter Skjevin... Fineste Skjevin. Fineste Skjevin i dalen. Og det er en nydelig låt med Maria Mena og Petter Katastrofe. Ser ikke ut som at vi truffer helt blink her. Jo, det, jeg hadde egentlig tenkt det, for det kommer nemlig en ny låt med Halva Prise. Ja, det er sant. Som er en duett med Marion Ravn. Nei, det er bare tullet. Ja, selvfølgelig, Maria Mena, det er helt riktig. Yes. Det er helt riktig. Dere har fått utdelt penn og papir. Det betyr at det er klart for medley-oppgaven. Bandet har satt sammen fem låter til en medley. Jeg vil at dere skal skrive ned låttitlene. Tema for dagens medley er sanger du absolutt ikke vil høre komme fra mamma og pappa sitt soverom. Nei. Nei, jeg også... Okay. Tenk litt på den. Og den, medleyen, den går sånn her. Okay. Lakk, ja. Den der først... Den, vent litt. Nei, vi har en på ener nå. Den er for sent. Den er for sent. Ja. Altså, dette var jo låter du ikke vil høre komme ut fra din mor og far sitt soverom. Og da...
Ja. Hva har dere på nummer én, Natalie? When two become one. When two become one. Spice Girls. Det var ikke på jobb. Vi sa det jo. Du sa jo Spice Girls. Titel. Ja, ja, ja. Bernt sa titel. Men, Hva har dere på nummer sånn to, sånn ble det. Bernt? Ja, får nå se, da. Get Lucky. Daft Punk med Get Lucky. Get Lucky. Der var gutta god. Mm-hmm. Nummer tre har begge lag skrevet Rumpa mi. Hva har dere på nummer fire der, Jenny? Det det Sex on Fire. Sex on Fire. Sex. Og siste... Sex is on fire. Ja. Ja, det er... Sex on fire. Sex on fire, det er riktig titel. Ja. Ja. Så sex on fire. Godt forsøk på korrekturen der. Gikk helt passe. Nei, tusen takk for det. Ja. Og siste låta som du absolutt ikke vil høre er selvfølgelig Jag kommer. Ja. Det betyr at her ble det 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Og her ble det 1, 2, 3, 4. Og da er stillingen 7-7. Ja, det er bra jobb, Anita. Yes. Nydelig. Vi skal gå videre. Vi skal få nye tall opp på tavla. Og jentene kan få lov til å begynne. Har du et godt tall til oss? To. Nummer to. Ja. Inn. Mm. Inn. Inn, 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 inn. Frank Ocean. Ja. Thinking about you. Ja. Okay, but one. A tornado flew around my room before you came. Excuse the mess it made. It usually doesn't rain in Southern California, much like Arizona. My eyes don't shed tears before they fall. When I'm thinking about you, you know, no, no. When I'm thinking about you, you know, no, no. When I'm thinking about you, do you think about me still? Do you, or do you not think so far ahead? 'Cause I've been thinking about forever. Oh, yeah. Or do you not think so far? Blir det runde til på meg? Veldig, veldig fint. Men det var dessverre ikke riktig låt, så dere får velge en luke til. Ja. Da velger jeg nummer fire. Nummer fire. Yes. Bernt, ja, nå er det din tur. Ja, nummer tre. Nummer tre. Ja. In a tin. Så vi går nesten 50 år tilbake i tid. Skal vi den? Ja, det syns jeg. Skal vi rett og slett prøve oss på en luring som heter Harvest? Skal vi prøve? Ja, ja, ja. Vi bare spør. Åpent forum. Ja, der har vi yes, yes. Hvis du kjører du... Nei, hvordan går det? See you down in a young... Ja. Did I see you down in a young girl's town with your mother in so much pain? I was almost there at the top of the chair with you screaming in the rain. Will you wake me up to tell you that it was only a change of plan? Dream up, let me fill your cup with the promise of a man. Did I see you walking with the boys, though it was not hand in hand? You were some back facing
place when you could understand. Did you wake you up to tell you that it was only a change of plan? Dream up, dream up, let me fill your cup with the promise of a man. Fantastisk. Det er jo å vurdere en liten plate også med det boybandet her. Det låter jo altså panser når trestemten setter inn her. Men det var ikke riktig låt, så dere får bare fortsette. Altså. Min tur nå. Ja. 50-50 her nå. Ja. Det er ikke to røde sider. Nei, det er det ikke. Fem. Nummer fem. Yes. Can. In a tin can. Skal vi se fra... Nei, jeg vet det kanskje. Jeg tror... Vi må til 70-tallet. Vi må til disco-tida. Det var vel alltid disco for ABBA. Og disco-bæren skal fram. Men ta så ring meg når du har bestemt det, da. Jeg tenkte skulle ha ABBA. Does your mother know that you're... Ja, ja. Ja, det er kult. That you're out. Kan du den? Det er bra. Det sa ikke om jeg kan. Hjelp meg på den. Kan dere den? For da er vi jo ABBA på en måte, hvis vi tar vekk tronen. Bare rock i gulvet, så skal vi... Ja. Still deg her. Nå stiller du her. Ja. Tar et fint magadrag. Jeg setter meg der. Er du klar? Er du klar? You're so hot. Come on. You're so hot, teasing me. Red and blue, but you can't take a chance on a chick like you. No, there's something I could do. I can see in your eyes, red and clean, that you're crazy and you're feeling you're driving me wild. Oh, but baby, you're just a child. And I'll do whatever I can dance with you, honey. If you think it's funny, does your mother know that you're out? But I can dance with you, baby. Flirt a little, maybe. Does your mother know that you're out? Take it easy. Take it easy. Better fly one girl. That's the way to go. Does your mother know? Take it easy. Take it easy. Live it to a deep girl. Make it nice and girl. Does your mother know? Yeah! Bernt Hulsker! For en legende du er. Det var dessverre ikke riktig. Det var ikke i nærheten. Ja. Var jeg der også? Nei. Var jeg der også, ja? Ja, det var jeg. Jeg er så glad for å være her, Atle. Ja, det er så deilig. Det er så stas. Det er ren og skjær musikk, Hede. Det er alt vi ber om. Alt vi ber om. Men det var ikke riktig, og nå har du et lite problem. Ja. Ja, vi er jo offside med, rett og slett. Ja. Solen er offside. Vi trenger ikke var eller noen ting her. Nei. Nei, men skal vi se at rungen er... Nummer én! Takk for oss. Da vet vi hva det er nå. Ja, det er jo David Bowie. Det er det. Ja. Definitivt. Ja. Skal vi ta den? Gjerne. Ja. Litt lysere, kanskje? Ja. Jeg bare begynner å synge, du. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. This is ground. Tom, you've really made the grade.
is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door, and I'm floating in the most peculiar way. And the stars look very different today. 'Cause here am I, sitting in a tin can. Og det er! Det er poeng! Det er poeng! Ja, forresten, jeg bare apropos... Det fortjener jo faktisk en liten kule. David Bowie, han har jo både, han har gjort litt av hvert, han, i løpet av sin karriere. Hør på dette her. Jeg vet hva spørsmålet er. For hva heter duettpartneren? Mick Jagger. Det var kjapt. Dance on the street. Det er helt riktig. Det er Mick Jagger. Det er poeng. Wow. Så var vi her igjen da, mine venner. Denne oppgaven som heter solisten. Det går rett og slett ut på at dere skal spille et instrument. Vi begynner med å få opp seks tall på tavla. Og så tenker jeg at jentelaget skal få lov til å begynne. Har dere blitt enige om hvem som skal i illen? Ja. Det er Jenny. Ja, da skal du få lov til å velge. Velge tall, da. Det her er skjebnesvangert. Min ære står på spill, føler jeg. Hva enn du gjør, ja. Hva enn du gjør, så må du ikke ta nummer fem. Nei, da tar jeg nummer fem. Nummer fem! Jeg advarte deg. Dette visste du. Jeg sa jo du ikke skulle ta den. Å, gjøy meg. Jeg kan i hvert fall identifisere at dette er en klarinett. Så langt, so good. Ja. Du har jo altså da 30 sekunder på, ja, 30 sekunder, ja. På å overbevise dine lagkamerater om hvilken sang dette er. Ok, vent da. Den skal du få lov til å trekke herfra. Jeg skal trekke, ja. Ja, trekk en sang. Ok, da er det bare å skjerpe øra her. Sunnmøre som står på. Kan du den? Ja, i hjertet mitt. Enda en god start. 30 sekunder. Oi. Vær så god. Oi. Yes. Kan jeg mime i stedet? Ja, ja, mime. Gjør hva du vil. Kan jeg mime? Ja, ja. Sånn. Og så må du spille litt. Spill litt også. Spill litt også. Litt spill. Det her går jo sånn helt passe. Jeg føler jeg like rød som den i toppen. Ja, så for at det skal bli en fair fight her, så skal du få lov til å velge et nytt instrument. Tenk, er vi ikke. Men det er et kriterie da, det må jo da også, det må være fortsatt et blåseinstrument. Ok, ja, men da ja, for en, det var en fin situasjon. Da tar jeg den her, for det, ja, det er jo like vanskelig å få lyd i. Det her ser jeg faktisk. Ja, ja, ja. Ja, men det er kjempe. Da går vi for den. Ja. Den, det var litt vanskelig uten reim, men... Ja, vi har lyd! Ok, 30 sekunder fra nå. Oi. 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 Oi er altså ikke i sangen. Gå for en tone. Fem, fire, tre, ti. Tiden er dessverre ute! Nei. Ok. Vi tar den sammen, da. Ja. I try to say go to me. Ja! I say go, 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 go. Come on!
This is a happening as it no. Yes. Strålende, god innsats. Takk for lov til å tre ut av denne lidelsen. Skudd for baugen på mine saksofonspeilere. Altså, det er i hvert fall ikke innsatsen det skal stå på. Og så til din forsvar, det her er jo rekvisitten. Ja. Altså, NRK-rekvisitten, det er jo dårlige instrumenter. Takk. Det er, hva er det du sier? Det er min saksofon. Er det din? Oh, ja. Ok, gutter. Vi sender vår beste mann. Dere sender deres beste mann? Fra Isenskatten. Fra Vestnes, Bernt Hulsker. Bernt Hulsker. Ja. Ja, det er bare å velge et tall. Ja. Skal vi prøve oss på en ene her? Nummer én. Dette, hold dere fast, dette kan bli årets TV-øyeblikk. Og så kvikt. Og du skal få trekke en låt som vi håper at du kan. Det her ble episk. Ja, altså, hvis ikke du kan denne. Ok, 30 sekunder fra nå. Der er vi helt inne på nå. Det er sterkt. 5, 4. Det er ikke lov å synge. 3, 2, 1. Vær så hjelpesløs. I, altså. Tiden er dessverre. Skal vi ta den sammen, da? Hæ? Du spiller, jeg synger. Ja. 2, 3. Ja, vi elsker det landet som det stiger frem. Bernt Hulsker, mine damer og herrer! Takk, Gud, takk. Herregud. Du ble så rørt, ja. Ja, jeg har ikke ord. Jeg har lyst til å lage meg og grine. Det var en meget god innsats. Det ble dessverre ingen poeng, så stillingen, den er fortsatt 8-8. Vi skal videre til lag-på-lag-oppgaven. Vi skal få opp 4 tall på tavla. Bak de tallene så befinner seg et instrument som spiller refrenget på en låt. Når du vet hvilken låt det er, slå i piano og syng av full hals refrenget. Natalie, du kan få lov til å begynne. 4. Nummer 4. Der er... Det er gitar. Det er en gitar. Ja. Du skal få et hint. Som jeg synes er veldig gøy. Frukt eller refreng? Eller refreng? Hva kan det han? Ja. Skal jeg synge her? Syng. Ja. Paradise! Nei, der imponerte du stort, Bernt. Ja da. Veldig, veldig bra. Vi skal få opp nye tall på tavla. Siden jeg ble så imponert av deg nå, skal du få lov til å begynne, Bernt. Da tar vi en 4 her. Nummer 4. I. Du passer jo oss til, Knut. Hørte en låt her om dagen, så jeg vet i hvert fall I. Og som jeg alltid hadde lyst til å synge, men ikke synge, så kanskje jeg kunne ha foreslått den. Det er Brødrene Ylvis. Som har en fantastisk låt. Det er mange bra låter der, men det er en der skrev om en fredskapende type. Jan Egeland. Ja, ja, kan du den? Ja. Skal det skje? Ja! Skal det skje? Ja, jeg tror vi må reise med meg en gang. Ja, ja.
Her gray hair, glasses, suitcase, humble, clever, and constantly working for peace. Uganda, Congo, and the Oslo Treaty Plan. Oh my God, what a man. Not as famous as Gar Sturri, not a daddy's boy like Jens. But when hand grenades are flying, there is just one man you can trust. When there's war and all is hell, send in Janigan, the United Nations superhero man. Red dictator with a gun, send in Janigan. Oh, how I wish that I was Janigan. Fantastisk. Livets øyeblikk. Altså, hvis ikke var det der fortjener oi, kule, så oi. Takk, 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 min første. Så fortjener jo ingenting nok kule. Åh, det der var, det var kunststert. Dessverre ikke riktig, så det bare å kjøre på her. Ja. Nederst? Ja, vi begynner nederst. Skal vi prøve det? Ja. En. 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 Nei, ikke så pokker da. Ja, enig. Ja, jeg må opprette femmerens rykte, føler jeg, så jeg prøver meg på det. Femmerens rykte, huset! Kan du ta det da? Jeg er litt usikker, men jeg tenker på... Hva er det med at jeg er veldig opptatt av elg i dag? Men, men jeg tenker på en sang som jeg så på... Et program av godeste elg, som den som heter Hjernen er alene. Ja, den Delillos. Ja, den Delillos låta, den er gjort i mange versjoner. Så så jeg en sånn versjon av den. Med elg? Ja, som jeg tenkte kanskje... Jeg vet, litt usikker på om det er det, men vi kan... Vi det er i hvert fall huset der, tror jeg det. Ja. Mm-hmm. Det er midt på dagen. Jeg er alene i huset. Jeg stirrer ut mot vinduet. Som jeg er alene i huset. Jeg står midt i stua. Og jeg stirrer ned mot havet. Med et blir jeg redd. Jeg ser at havet kommer nærmere. Jeg vil få meg vekk, men jeg tør ikke gå ut. Jeg vil ikke se, men jeg tør ikke la være. Jeg roper hjelp, selv om jeg vet at ingen kan høre meg. Gjerne er jeg alene. Gjerne er jeg alene. Gjerne er jeg alene. Og gjerne. Og det er ja, bra. Poeng! Ja, det er
Hjernen er alene. De vil oss med det vi var vel fra hver gang vi møtes. Jeg gjorde den. Det kan stemme. Jeg husker helt feil. Vi skal få et ekstra spørsmål. Vi skal få opp tre bilder av Lady Gaga, Rihanna, Megan Thee Stallion. For vi skal holde oss til hjernen, og jeg lurer på hvem av disse tre som har gitt ut låta Love on the Brain. Rihanna. Rihanna. Det er helt riktig. Det er poeng. Og da er stillingen 12-10. Da har vi kommet frem til kveldens siste oppgave, sluttspurten. Her gjelder det å altså være lynrask. Førstemann opp, ta i stativet, synger refrenget på låta som bandet starter på. Ok, er det forstått? Ja. Strålende. Da kjører vi i gang da. Første låt går sånn her. Ja, ja. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who lived in the eye of the world. Her birthday gift is not my son. For 40 nights and for 40 nights, make a song. Altså, jeg hørte det på tomme biter. Det er to poeng! Enig? Ja. Jeg var jo først oppe, men han driter oss. Og vi vet jo alle at på siste låt så er det alltid dobbelt med poeng. Fire poeng. Yes, kom igjen. Kveldens siste låt. Nå gjelder det altså. Nå gjelder det. Alt kan skje. Kveldens siste låt går sånn her. Will you come on, let me entertain you? Will you come on, let me entertain you? Oh, oh, oh. Oh, strålende, strålende. Det betyr, det ble faktisk 1, 2, 3, 4. Gratulerer med seieren, gutta! Tusen takk for at dere var med. Takk for at du så på. NRK-journalist Sigrid Solund og artist Pål Moddi Knudsen fyller gjestestolene i Nytt på Nytt nå straks. Podkaster i appen NRK Radio. The Kåss Furuseth. Du vet at vi kan klemme hverandre og holde på. Unnskyld, jeg er ikke en klemmer. Er det lov å klemme? Jeg er myk da. Med all respekt. Men du må vite en ting, bror. Alt det her er på grunn av Allah. Jesus, det er den beste taxituren jeg har hatt noensinne. Jesus. Bærum og Beier. Hverken du eller meg er kringkastingssjef. Nå skal det bli ny igjen. Ja, alle kan høre det som er deilig med NRK. Ja. Baksnakk. Life's a bitch. Det kan du ikke noe annet enn å ha det artig med det. Hør podcastene først i appen NRK Radio. NRK Radio. Vi hører sammen. Vi gleder oss til å feire fredag med denne gjengen. Stjernene fra NRKs nye adventskalender. Statsminister Jonas Gahr Støre. Skuespiller Carl Martin Eggesbø. Ultraløper Therese Falk. Og denne trioen som sikrer julemusikk av ypperste klasse. Vi ses! Lindmo. I kveld på NRK 1. Ja, Lindmo er på plass om en halv time. Arketil møter endelig nokre likesinnet, og Tanja Leila gir opp. Vi viser to episoder av førstegangstjenesten klokka 22.25 i kveld. Nå oppsummerer vi de viktigste nyhetssakene denne veka.